Okay, greit. Hei, hallo. Velkommen. Nå er det. Let's go. Let's go. Let's go, Rurairu. Ok, så vi kan bruke sånne magic skills med å trekke dem fra skilltræet. Det er den vanlige for min del. Hva sa du nå? Så... At du kunne hæ? Nei... Kanskje du må ha han først? Ja, vi har jo fortsatt ikke noen skills, nei. Det har vi rett til. Vi har ikke noen skills vi er, Rasmus. Vi er skill-løs. Odin er jo ikke i stand til å våkne for øvrig. Så bare... vite det. Odin er her, men ikke til stede. Ok, hva gjorde vi sist episode? Vi var oppe med heksa og tura. Ja, så skal vi ned der, ja. Ja, så har vi måttet søke tilflukt i byen her. For det ble natt. Sånn går det. Så nå skal vi... Å nei! Å nei, det var noe brunt i veien. Mm. Og noen brune planker som stoppet her. Går det bra bort der, Rasmus? Ja, du vil synge med. Ok. På en så vakker måte. Ja. Ja, nydelig faktisk. Hva da? Du burde melde deg på sånn idol eller whatever. Better recognize, brother. Me dropping shit and leaving it behind. Jeg har snø med meg. Me dropping shit and leaving it behind, ja. Sounds like a plan. Yes. Men er det her det snowless lands eller litt eller annet? Det er det på nå? Jeg tror jo heksa nevnte et eller annet om sånn snowless lands. Ja. Det er nok nede her vi skal, tror jeg. For du finner... hva heter monolitten? Yes. Obelisken, kanskje. Obelisk, basilisk. Snurpelusk, der ja. Skal vi se hvordan det her går da. Get away, grunt, grunt, grunt. This has to be the obelisk. Og nu... Og nå oss. Må du battle dem? Oi! Åh, oh, sånn var det. Oi! Og nu... Øne... Pjøker da. Au, au. Du må ikke dø, Rasmus. Never die. Jeg vet ikke, jeg gjør det litt bedre enn det her. Det er litt trivelig at han bare kommer to i gangen, og ikke alle på en gang. Det har vært litt kjipt. Fuck sake. Åh, hjelp. Øne... Har jeg låst igjen der, man? Ja. Ja. Oh, shit. Nå må vi battle dem mot dere klumpene. Faen, det er så mye pune. Oi, shit. Jeg har begynt å få litt lite liv nå. Nei, gjør det så. Og du kan ikke pause spillet for å heal deg heller, liksom. Der ja. Det er vel det du rekker. Åh, shit. Åh, åh. Gurke meg, altså. No. Åh, oh, dem er smart. Dem er smurt, ja. Dem er far too smurt. They aren't smurt. They aren't smurt. Men det klarer ikke. Bare ikke yppe på bortesvinene samtidig, så går det bra. Mhm. Åh! Dead. Åh! Åh! Det var bra, det bare tok ut. Yeah! Det var... Yeah, nå rullet den ned. Nå har vi en scroll. I has ting... Quest item. Du må spise den, Odin. Odin, Rasmus. I could not. Jeg fikk ikke lov, nemlig. Hæ? Jeg fikk ikke lov. Fikk du lov å spise den? Nei. Gammel skal sikkert ha. Jeg tror det er hun hekse-Bertha oppe her. Ja. Det er hun jeg snakket med, som bare som å ture hit. Nei, det er Rasmus da. Det hadde vært så artig hvis jeg døde på han nå.
helt umulig. Den kan du spise. Det skal jeg gjøre. Tøg! Yay. Rope! Yay, nå kan vi henge oss selv. Mm-hmm. Da går vi og gjør det. Så fyrer vi opp i bålet. Koser oss litt. Er det en ting jeg vil ha forandret med spillet sånn som det er akkurat nå, så er det noen overganger mellom sangene. De kommer litt sånn brått. De fader jo over i hverandre, men de har en sånn merkelig fade, da. Tør ikke å yppe med høns. Jeg tør ikke, jeg, i hvert fall. Jeg tykker det her går litt sånn irriterende, egentlig. Ja, det må hente fra... Litt sånn uklar definisjon på... fra hvilket område ting kan brukes, på en måte. Ja. Brent du taket nå? Ja. Ja, ja, vi trenger sikkert ikke mer tak, lel. Nei. Noen av oss kan så roastes mens vi sitter her. Gresset kan vi sikkert gjøre, så kan vi lage masse tøy. Du må ikke gjøre det der, så. Nei. Hønepøne! Høne! Du? Høne! Høne! Hva er det fra? Vi må finne det i julekalenderspillet. Hva er det? Vaselina Bilopphuggers, eller hva er det? Ja, julespillet. Det må vi finne. Ja, vi må finne det. Badass Razzy Razzes, bare smekke her, det er kalkkyllingen. Eller hva har vi kalt den? Kalkhøne. Kalkhøne. Spis! Spis! Oppskrift. Ja. Gitt deg et oppskrift. Her nederst. Ice. Nå kan vi lage is, sjø. Nå kan vi lage is av snø. Det hadde man ikke sendt som det gikk. Tenk på siste taket, så kan du... Sånn, så vi kvitter det taket vi har til overs. Vi skal puttre med innpå her. Jeg har ikke peiling her, Rasmus. Kan jeg ta så steik litt? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Nei, jeg vet for å si. Kanskje går han til å sette fyr på pinjen? Ja, den... Han kanskje går han til å sette fyr på en pinje? Kan du slå folk med dem, og så får de begynne å brenne, eller? Men nå er det darkness, Rasmus. Nå er jeg så darkness. Yeah! Nå er det kveld. Det er så kjipt inne i huset, det er ikke noe seng engang. Det er ikke damn shit in there. Det er huset ikke har seng. Lager med et nytt sverd, egentlig. Hæ? Lager med et nytt sverd? Nei. Da gjør vi det. Gjør det. Sværd må man... Oh my lord. Har vi ingen pinne og ingen ved? Nei, vi ga jo bort all veden vår, ja. Ja, sant. Stimt, das. Das er stimt, og da får ikke gjort så mye... Men hundre tørre å bare springe ut og hogge ned og springe inn igjen, da. Vi kan jo prøve. Sikkert dumt, men... Så må vi lage litt taug. Det avbryter jeg sikkert. Når jeg gjorde det. Nei, jeg har en. Så var det ett tøg. Du har ikke tøg. Vi kan lage vindu nå. Yay! Do we even litt care engang? Do we even litt care? Lag buen da. Kan ikke gjøre det uten... Eller fikk jeg laget en pinje? Ja. Ja, ja. Sånn. Det ser vi. Jeg har laget pinje ut av... Twigs. Twigs, vet du. Innerbusk.
Du lager pinner, nei, jo, pinner ut av mindre pinner. Ja, sånn funker jeg. Du bare dytter dem sammen og moser litt sammen, så bare sånn, nå er jeg en kjatt, liksom. Men hva er det du trenger for å lage ice, da? Står det det? Snø, kanskje? Ja. Ja, regner med. Ja, litt is. Har vi noen frø? Der var jo litt frø, ja. Noen andre frø her. Jeg tror ikke. Jo, det der. Ja, men det var dem jeg hadde puttet ut. Åja, oh, ja. Sånn. Ryddig og jævlig. Kan ikke lage noe... Nei. Den må vi kjøre på med nå, tror jeg. Ja, vi får bare hogge noe trær, for det virket som vi trengte litt trær til både sverd og tull. Du tar en liten chance nå, men det gikk bra. Stola på at det her skulle gå bra. Var ikke de trærne større i sted? Det skulle jeg virkelig mene om, hva? What? Har de vokst seg stor og blitt mindre, og så har de blitt... Det hørtes bare rart ut faktisk, men jeg var gjennom den tankerekka faktisk. De hadde jo det i trynet der, vi snakket jo om det. Jeg skjønner det jævla mye over tingene. Mm. Det har vært så greit med en itembox etter hvert. Det hadde jeg, altså. De liksom bare lager shit som vi ender opp med å være nødt til å kaste fra oss og sånn. Bygg trær. Bygg trær, liksom. I build tree. Vi må på en måte begrense litt hva vi plukker med og sånn. Ja, bare plukker med meg tull, ja. Så bare hiv fra ting hvis det ikke er viktig. Der var en obelisk. Jeg har vekkere et træ her, fordi det gir veien for den. Gjør det. Den smiler bare. Mjau. Den bort. Litt akkurat i veien, da. Jo, den var det. Visuelt sett. I now speed. I now super speed. You are on speed. Ja, du kan springe i to minutter, liksom. Armor, da. Armor. Jeg skal lage litt armor. Og ekstra sverd. Men du må lage en kvist av litt twigs. Sånn, ja. Så sverd 7. Nice. Da har vi det. Skulle ha vistes på oss at vi har det på. Ja. Such a hard thing to do. So they did not bother. Nå er det som kan springe fort, ass. Det er jo kjekt, da. Da jo, vet vi jo at vi tar oss en tur ned dit. Vi er rask, selv om vi er treg. Ja, for det var den tingen som var rett sør for huset vårt, det. Ja, ish. Og den kan vi få tak i hver gang vi går tom, egentlig. Ja. That's sweet. Kan vi stekke eller erstatte den nye? Hvis vi slår på den der nå. Jeg mistenker det stekker faktisk, så vi kan jo... Bare prøv. Ja, det var samme der. What? Vi fikk bare fylt opp tida vår. Å, det var enda en der, ja. Å ja, greit, men da har vi jo sånn speed-rute der da. Ja. The root of super speed. Root infinity miles per hour. The edge of the world. Yeah, ja, det her faktisk edge of the world. Ja. Damn boy. Det der heksene bor ikke. Hello bitch.
Excellent, give it to me. Oh dear, this writing is so small. Does this say snow or blow? Oh. Grochs egg. That was scary. Right, nå skal vi ha gro egg. Skal vi spise litt. Har vi skjedd dere grochene før? Jeg tror ikke. 10 versus 25, det er så nice. Det er så swanky. Alright, let's find a gro. Kvinne har gro nå. Hvordan går det med å ha gro borti her? Hva faen er jeg nå? Det har ikke skjedd noe gro her. Hvor i helsikken er groene? Oi, det er en gro. Tre stykker igjen. Den er bad. Den er fucking bad news. Ja, du skal bare ha eggene. Du tenkte bare ett, eller måtte ha flere? Prøv å ta dem med fortak i. Gjør det. De er jævlig å se. De tåler dritmyg. Og skade noe inn i helsikker. Out of here. De er cheesable, tror jeg nå. Oh. Nei. Fuck sake. Nei, jeg klarer ikke. Jeg fucker bare opp. Run. Leave Rasmus, leave. I will leave this world behind. I will leave the edge of the world behind. Oops. It didn't funk. It did not. Okay. Ikke. Don't eat when you have so little life. No. Oh, Rasmus! Jesus. Fuck's sake. Nei, Rasmus! Jeg var ikke helse dere der. Dammit. Det var dumt. Jeg var helt sikker på at du fikk livet av dere. Oh no, oh no, oh no! Hvor bor du jævla kjeringen? Rett ut! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah! Jævla høyde. Fuck off! Stekk av! Det helst ikke med deg. Helvete svært. Bare gå og snakke med de heksene. Hvor mange skal du ha? Puff. Kjering. Oh, for goodness sakes, cool it. I don't want you melting on my nice clean floor. Wow. Oh, the great slime, ja. Jeg husker han. Han er fin. I am the great slime. I am the great mighty slime. Stopp han. Kill the fucking høna. Rasmus. Hæ? You. You don't believe in me, Peter? No. Jeg skal høna en helvetes drep som faen. Ja vel da. Mhm. Du splatta opp den i level. Fuck yeah. Tror du vi klarer å komme oss tilbake til huset? Skal vi prøve det? På to timer. Jeg tviler. Mhm. Ja. Men du kjenner deg til byen da. Vi ser på robeliskene da, nå. Det er sånn til å gå dårlig. Det her blir spennende. Jeg ville ha gått til byen her, men ja vel. Vi må lage litt spenning her. Vi har da så mye liv og grei. Ja, i hvert fall nå. Allerede brukt en time og har ikke kommet en fjerdedel av veien engang. Ja, la være å yppe meg hønene i hvert fall. Det synes jeg var en god idé.
Noe smart sier du i den galskapen din, det er sant. Jeg tror du gikk forbi en obelisk, så bare go for it nå. Yes. Let's run. Oh my god. Nå ble jeg tull her, altså. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dead. Uno. Boss. Oi. Oh, mamma sita. Hvor er huset? Jeg tror ikke du skal opp igjen, skal du? Så du det? Nei, du feil. På høyre siden av der, da jeg prøvde forrige du. What the fuck var det? Du feil på høyre siden av der du har prøvd å gå oppover med teksten, ikke? Og vidde nedover, ikke? Jeg tror ikke vi får langt nok ned, nei. House, where are you? Faen, i huset mitt! Nå er du tilbake til byen, liksom. Ja, altså. Skal du bare springe i 3,5 time til her, Rasmus, så går du så leve, liksom. That's true. Du har overlevd halve natta, liksom, så... Hva så klarer vi å gjøre her, da? Nei! Åh! Lukka døra i... ditt eget tryne, liksom. Ja. Det er jævla vanskelig, siden jeg hadde ikke noen fingre til overs, fordi tastaturen er så jævlig bra å spille med, ikke? Nei, det er ikke jeg, ikke. Du, det er ikke mistet noe av dere der, ikke? Sånn er det med den saken. Hva sa du? Du, det er mistet noe av dere der, da. Nei. Fuck. Du har brukt twig. Går an til å bruke wood, da, ikke? Ja. Tror jeg brenner litt bedre av det. Gjør det sikkert. Maybe. Skje på tullingene som springer utover døra. De har bare lyst på a piece of your ass, Rasmus. Mhm. Så din. Rasmus. Hva er du driver med? Why? Are you sure you don't need my help? Sorry, jeg er sånn monster, eller? Nice. Nice. Sånn går det. Nice. Hvor sprang den ut nå? Der, ja. Nå. Good. Du, hvor mange gang dødde du natt der, egentlig? Ja. 5? 6? Ja. 7? Bare en ja. 10? 12? 16? 20? Hvor gammel ja? Ok. Eggegro. Ja. Ja, vi har groksegg. Eller gro. Ja, så skal vi skal på slimjakt. Hvordan er det med episoden? Er det her første natta episoden her? Nei, det er det aldri. Så er vi egentlig ferdig. Ja, altså. Gitt. Jesk. Yes, boy. Jesk. God jesk. God slesk. Jesk. Jesk, hva faen.